Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Det er utrolig hyggelig å se deg. For noen dager siden så ramlet jeg over PewDiePie sin livestream på D-Live, hvor han da streamet det her fantastiske spillet Minecraft, som jeg har spilt i en god del år, jeg kan dra nå. Men nå har jeg hatt pause fra det i 2 år, så derfor tenker jeg å dra tilbake her og prøve spillet. Jeg sa at det var masse nytt, så jeg er egentlig ganske stoket på å prøve hvordan Minecraft er nå 2 år etter. Så til vel å merke, så kan jeg da si at her har det skjedd noen forandringer. Altså, Villagens har jo blitt helt sjukt annerledes også, eller kanskje ikke helt sjukt annerledes heller. Men i alle fall, du ser mer av folket som er her. Her har liksom villagers. Jeg ser at teksturen har blitt annerledes. Jeg spiller nå forresten 1.14.4 eller noe sånt. Hvem husker? Det er en ny farge på senga. I alle dager koffer igjen det. De har en bjelle her. Som gjør et eller annet, jeg vet ikke. Kan du fortelle meg, hva gjør den bjelle her? Han slår meg, ai, karamba. Det er et helt hus, aldri skjedde det før. Veldig spennende. Oi, hva i alle dager er det for noe? Ok, gudene vet hva sånn heksegreier det der er, men jeg har ingen annen som i hvert fall har vært meningsløst hus. Nytt hus her også, enda mer, wow, havets emeralds. Oi, sjekke her, det var spennende. I faktisk en dungeon nå. Kanskje har du noen pickaxe og sånn? Nei, du vil heller ikke da. Ok. Det går helt fint. Noen er litt siden av dag. Soppen Newson har jeg aldri vært for det før, men hva vet jeg, jeg er allerede der. Du kan få tilbake soppen din. Jeg vil ikke ha repartisoppen, den kan du holde for deg selv. Eller skjøyte som er annerledes egentlig her, bare litt små hus. Heste det her også. Det har vært litt fett faktisk å finne en seddel. Men jeg ser nå at vi må seriøst begynne å lage noen greier, altså. Det var en dungeon borte der, vi skal ta og dra bort dit, og så skal vi ta og se om det kommer noen mye mineraler, eller kanskje vi finner diamanter. Hvem virkelig vet, hæ? Jeg trenger litt sikkert å spåne zombier og hele pakka den, så nå dreper jeg meg igjen da. Seriøst, jeg dør på sekundene. Ok, jeg har lyst opp. Fredrik er tilbake i gruvene, og han skal ta og finne masse mineraler. Vet du, jeg har seriøst å finne diamanter, ass. Jeg skal seriøst finne diamanter med eneste gang. Det er seriøst målet mitt for denne episoden her nå. Og det er seriøst å komme seg ned i gruvene og finne diamanter. Er ikke det mer fantastisk enn det, hæ? Du, villager, den der fører til en blind med litt noe vits å gå inn, eller? Du trenger ikke å gjøre det. Så i alle kinesiske filmer så er det selvfølgelig at de har plassert husene på en topp, ikke sant? Og så må du struggle deg med å komme opp alle trappene eller komme av pinnerøypa for å komme seg til det svære huset eller tempelet. Jeg skjønner ikke hvorfor de ikke lager et tempel på toppen av fjellet heller, men de gjør det i hvert fall, og nå har vi i hvert fall kommet på toppen. Herlig. Så da, Mr. Soryoka Sam. Stonecutter, hva gjør du? Wow, for herre kan jeg jo ikke lage i et kraftlevel at døver. Du er kanskje ikke hvis jeg bare gjør det sånn her, knikker litt rumpa på den her. Nei, vi dør ikke. Nei, men det er normalt, ja. Det er fullt normalt, ja. Men her, vet du, se her, hva i alle dager er det for noe? Dette er spennende, vet du. Dette er spennende. Dette er sånn genuint interessert, jo. Du må ta og lage sverd, for nå skal vi dra på fisk, ikke sant? Nå skal vi ta og fisk etter fisk. Bam, kabam, kabam. Woo, woo, woo. Trenger jeg fiskesang? Nei, trenger jeg fiskesang i det hele tatt. Hvilken nylig fisk er det? Her snakker vi. Ja, for det er laks. Seriøst, det er laks. Oh, wow! Nye animasjoner. Fett. Det er seriøst hit, ass. Det er fett. Nye animasjoner. Nei, animasjoner. Animasjoner. Det er riktig. Fredrik, du beveger deg seriøst på farlige områder. Ikke bra. Hjelp meg! Unormalt svær edderkopp etter meg! Edderkoppen bruker ikke å være så svær heller! Det er ikke bra! Du, slutt! Jeg har et sverd, ok? Jeg er luftsvalet faktisk. Jeg henter etter monstret. Du også? Snart blir du faktisk creeper kebab. Du også? Skal jeg gjøre dem til en creeper kebab? Nei, tenkte meg det faktisk. Tenkte meg det. Hæ! Hjelp meg! Hjelp meg! Hjelp meg! Kiste! Den er min! Hvorfor søv du? Det er monstret etterfor, også! Det er monstret etterfor! Hjelp meg! Hjelp meg! Au! Skitunge! Så barsta ut. Har du barsta over det igjen, eller? Ja, ha det vekk. Skitunge. Altså, jeg er en røver, ass. Jeg er en seriøs røver. Det er vel tynn. Å, ja, vi fant. Yes! Jeg elsker livet. Vi fant faktisk en seddel. Herlig. Tusen takk. Du gjør livet mitt så mye enklere. Slutt å være voldelig. Slutt å være voldelig. Slutt å være voldelig. Skitunge. Det er bare skitunger, og døver jeg faktisk, og døver jeg, Bjørn, det er bare skitunger. Ah! Hater skitunger! Ikke nærmere deres litt nærmere, du er seriøst barn at du gjør det. Ok, jeg gjør det kveld, It was at this moment he knew he fucked up. Nei! Det er forferdelig!
Det er seriøst vennlig. Jeg døva. Tror du, ikke kjøp meg sånn der. Ikke glo på meg. Tror du jeg vet hvor jeg kom fra, eller? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse. Ikke følg etter meg. Jeg er sorg, ok? Jeg er dyp sorg. Jeg ble drept og myrda og halssukt faktisk ble jeg også. Nei, jeg ble ikke, jeg har bare skjøtt det av, that's it. Men uansett, det føles ut som det var, så ille, men det var kanskje ikke så ille, men det føles ut som det var så ille. Men det var ikke så ille. Åh, hvordan skal Fredrik klare å finte ut Creeperson? Han har ingen verdensplan mot Sever. Klarer han å finte ut Creepers? Det gjør han, vet du. Ok, han kommer seg til nytt stadie. Han er raskere enn Creepers. Helt fantastisk at han er raskere enn Creepers. Kom igjen. Åh, hoppe i vannet. Stupe i vannet. Her har vi kua, her har vi kyllinga, her har vi blacksprut. Nordavind, nordavind, der vet du, riktig innstilling, nordavind, nordavind. Ei, der kan du vondt, der kan du veldig vondt. Ei. Hoppe i vannet. Her er faktisk megafinte. Ja da, får en liten knockback der også, så har vi fintet ut. Vi er tilbake, vet du, vi er tilbake, og jeg tror ikke det var her vi døva. Nei, men jeg så ikke noen svære greier som det her, ass, det er jo døva. Jeg gjorde ikke det, men jeg tror i alle fall at jeg skal gi dem et beste skudd i alle fall. Skal jeg ta oss her. Så vi er tilbake, vi må tilkalle dere ritualene som vi en gang hadde. Vi må tilbake på toppen av alt og ingenting egentlig. Og så må vi bare bry oss opp på bakknoppen, vi må gå ned igjen. Vi må gå opp og ned, og så må vi søke etter våres sensei og bare si Horegua, sing tanko, og jeg sa Yakamala, halama, yalla, habibi. Åh, herregud, vet du, hver gang jeg ser Emilie, seriøst, jeg ser at det blir seriøst tårevått i øyekroken min her. Altså, det ser ikke ut som det vi var, men i alle fall, det blir tårevått i øyekroken min. Dette er fantastisk, takk ut og lært, og jeg digger det, I love it. Tror ikke det var her vi var i det hele tatt heller. Enda, nei. Glem det. Jeg går ikke på den der igjen, ass. Stop it. Get some help. Vi fant jo en saddle, altså, liksom hele grunnen til at jeg er tilbake og finner ting hjemme, det er for at vi fant en saddle, liksom. Hele grunnen til at jeg fant en saddle. Men skjer det? Nei, det skjer vi ikke. Ok, herre har jeg ikke sett før, men det herre er seriøst kult. Herre er dødskult. Hva i alle dager er det her for noe? Dette ser jo faktisk ut som et hav også. Det gjorde du overhovedet ikke siste gang jeg spilte Minecraft. Ok, seriøst, herre er faktisk dødskult, folkens. Herre, digger jeg. Hva i alle dager er det her for noe? Det er som er nytt her som jeg ikke... Hva i... What? Hva er det for noe? Der da. Dette lyser opp, jo. Og det flyt. Seapickle. Vi fant agurka, jo. Syltet agurka fant vi under havet, og det lyser. Det gir jo ikke mening i det hele tatt, whatsoever, men... Kult. Det er noe greier her også. Det her ser ut som en skummel zombie. Undervannszombie, tydeligvis finnes sånn også. Dette, ok, beklager jeg. Dette er rått, altså. Dette synes jeg er sykt rått. Wow! Åh! Ikke som kan gjøre noe. Wow. Ruane. Au! Ruane. Ok, ikke rå plan. Har jeg nok det? Shit, videre. Nei! Hvor varte den båten min nå? Ok, jeg fant en båt. Nei! Kødde du? Det er et chipsvrak. Har de seriøst et chipsvrak i... Strålende applaus! Dette er spektakulært. Dette er virkelig spektakulært, vil jeg si. Stående pluss for deres Minecraft. Der skal dere få creds for. Her er casen. Jeg glemte selvfølgelig å ta med craft-tablet, for jeg hadde jo ingen anelse om at jeg skulle selvfølgelig dø. Hva endre det var? Nå har jeg ingen ressurser whatsoever igjen. Skal jeg legge ut på en sinnssyk svømmetur over det der farlige havet her? Skal jeg gjøre det? Er Fredrik så våger at han gjør det? Ja, det er en, vet du. Dere kjenner Nordavind. En våger og en energisk type, ikke sant? Så lenge vi ikke har lagt inn noen vala eller noen haia dere spiller her. Ikke jinx eller Fredrik, ikke gjør det. Så går det vel veldig fint, tenker jeg. Vi skal ta og ruste det opp. Vi skal ta og gå i krig. Jeg har funnet et tempel som jeg ønsker å utforske. De er med på å skjøyte noe greier enn å spy dette med. Gudene mitt, hvorfor de er på å skjøyte spy ut meg? Jeg prøvde bare å være vennlig og spørre på hva som skjer. Jeg trodde det var fest der, altså. Siste gang jeg ble vinter på en fest, så var det akkurat på den plassen der. Så da blir det å mine det som i alle fall er her. Her fant jeg faktisk hjernen også, så det er faktisk fantastisk. Jeg tenker at vi lager bare sånn et lite armor, så vi bare er litt enn å skjøyte mot det. Jeg tror ikke de skader så alt masse. De gjør sikkert det, men i alle fall skal være...
helt ok, middels pluss, helt greit rustet til det, for å ta dem ut. Ok, her er spennende, men det som jeg har erfart at det er mest sannsynlig en blinde her, og det er det garantert. Men jeg ønsker bare å utforske, jeg er nysgjerrig. Men hei, her er det enda mer jern, og det trenger jeg. Jeg trenger jern hvis jeg skal gå i fight mot de her folkene som jeg møtte på oss da. Skumle folk, ass. Skumle folk. Altså, jeg føler at å finne iron nå er seriøst som å finne diamant, ass. Det er gull verdt. Nei, det er diamant verdt, beklager. Det skal jeg ta opp i bordet, faktisk, også. Nordavind er tilbake i form, Nordavind er tilbake i form, fy flate. Jeg skal ikke gå ned lett, Nordavind skal ikke gå ned lett i kampen her. Mot de skumle monsterene som er i havet. Altså, egentlig så ble jeg overrasket at det ikke var sånne sjøheksa eller sånn havfrua som er aggressive havfrua. Det er... Tror jeg selv at jeg har lagt meg ned forskjellig og begynt å grine faktisk, hvis det hadde vært sånn skumle, veldig skumle havfrua. Med sånn speed som er på kassa til meg. Double speed, double speed, double speed. Kom igjen da, tror jeg er hele dagen, eller? Kanskje litt tomt sagt egentlig, men jeg har selvsagt ikke hele dagen. Ja da, vi har chestplate. Woohoo! Jeg går på jakt. Jeg skal jakte denne skeletten seriøst. Kom at me bro, kom at me bro. Skumle lyder i Minecraft. Ikke under malte. Åh, jeg blir overmannet. Tre mot en fett, Au. Åh, jeg kjente det. De la den opp. Ikke bra, Spis mat, spis mat. Jeg trenger masse blocks. Aja! Wow! Det der er ikke normalt! Det der er ikke normalt i det hele tatt. Whatever, jeg driter hva det er, men det der er ikke normalt. Hva for noe galskap er det her da? What? Ok, Nordavind gjør James Bond-manøver her. Hoppe, ta sats. Ja da. Vi er tilbake, back on track. Her kan vi ikke komme ut. Men det her er ikke normalt, ass, Wow! Ok, vi må tilbake, vi må finne gutta Kurt som skjøtte meg. Det var, la si det igjen, det var tre mot igjen, det er liksom ikke rettferdig. Oh shit. Nei, ok, jeg må ta ut igjen. De har aimbot, og speedax. Aimbot og speedax samtidig, det er ikke noe kombinasjon. Ok, folkens, da er Nordavind tilbake med full rustning. Vi gjør klar sverdet. Første gangen, i første omgang, så ble vi angrepet av sjømonstra med speed. Og det finner jeg meg i det hele tatt. Wow, det var for selfie nå. Det er jeg finner selvfølgelig delfin. Fett ass, kult. Jeg ble angrepet av speed, det finner jeg meg ikke i det hele tatt. Vi er tilbake på bølgen blå, og vi skal ta ut de mer forferdelige monstrene som skjøt og skulle prøve å drepe meg. Nå finner jeg hjem. Jeg ser målet. Gjør hva som er det. Og jeg hopper ut på 1, 2, 3. Kapow! Jeg dykker. Jeg er ned. Ok, dere er fredfullt. Det stiller jeg. De er tilbake. Åh, kom igjen. Fight nå, kompis. Der har vi speed. Ta han. Au. Ta han. Ah, han er for haftig. Jeg har ikke luft igjen. Tilbake med luft. Åh, den kampen her er intens, Jeg må gå i cover. Jeg må gå tilbake til skipsflaket. Åh. Jeg må hylle opp. Jeg må ha liv. Reporten. En eller annen. Au! Shit, unge! Bæsj, unge! Nordavind! Klarer ikke det der. Au! De gir jo dritlandt over til. Jeg drukna. Jeg seriøst drukna. What? Nordavind gir ikke opp. Vi skal vinne i fighten her! Whatever, vi skal vinne! Så er jeg tilbake igjen. Jeg har samlet opp alt det gearet som jeg hadde. Vi skal ta og ruste oss opp og være klar for en runde nummer to, for jeg gir meg seriøst ikke uten en real kamp. Jeg har gearet, men jeg trenger seriøst en bua. Jeg glemte å fikse den bua. Og det var liksom, det var alt jeg skulle finne i. Det var denne bua. Jeg skulle fikse en bue, men fikset jeg det? Nei, Nordavind fikset ikke en bue, og det er veldig, veldig skuffende. Men bua har jeg i alle fall klar nå. Jeg har 6 arrows. Det fungerer i alle fall, jeg tror det. Vi må ta og lage oss en ny båt, siden jeg kommer meg selvfølgelig ikke over dit med en båt. Men nå, folkens, er vi tilbake på bølgen blå, og vi er tilbake for å ta opp kampen mot de forferdelige vesenene som var her. Å fy flate! Nå skal jeg virkelig ikke gi meg. Altså, jeg ga meg egentlig ikke forrige gang, eller jeg holdt på å dø, så var det sånn greia, så jeg...
jo egentlig ikke det helt opp. Back in business, jeg har en ny strategi om den her. Og den lyder som følgende. Bow, hopp ut! Ja da! Kom oss opp, kom oss opp, kom oss opp, kom oss opp! Ok, vi lager litt på to her nå. Jeg så ingen skumle menneske her. Skal vi se, vi har akkurat fått litt på to også. Kjempebra. Hallo? Skumle folk? Skumle mennesker? Er dere her? Det har forsvunnet. De har forsvunnet. Selvfølgelig så har de forsvunnet. Oi! Skyt om nå. De er tilbake. Jeg har ikke liv. Ta mat. Jeg har ikke liv. Fint dem ut. Reserbåten. De hadde bare gjemt seg, så når jeg skulle ha det der, det er sikkert ekte skatten. Den ekte skatten, folk jenter, ligger garantert i det der skipet der. Hvor er den, kompis? Hvor er den? Der har vi. Oi, ok, de her pilene de fungerte ikke så veldig bra. Wow! Der da. Au! Slittunge! Åh, vakke mer. Kom igjen! Ja da, vi drapp den! 1-0 til Fredrik, 1-0 til Dorvin. Vi har ingen flere som kan kaste den her på meg. Vi har bare den der stygge bæsjungen som er der. Og du... Åh, det er vekk. Ja da! Yes! Seier! Woho! Vi vant! Vi tok dem ut. Og så... Hva skjuler seg nedi her nå? Det er spørsmålet. Hva er det som skjuler seg nedi her nå? Vi går ned, vi gir oss ned. Wow! Den skatten var ille bra da. Jeg vet ikke om den var så ille bra, men det var en god del ting det. Det var det i hvert fall. Let's go. Ta med alt som er. Raid hele driten. Er det noe mer spennende her? Er det en skjøste til som er her, kanskje? Det kan godt være til å være det, at det er det. Jeg vet ikke. Men jeg vil si, folkens, at dette var suksess. Vi klarte å finne skatten. Nå er det bare en kattesabelt lenger. Nå er det faktisk en til. Så fett da, så kult! Fy flate, Minecraft har jo improvet som bare det. Etter 2 år skulle jeg gjerne ønske at det kunne vært litt rann i meg, for jeg synes i overkant det her var litt lite. Men sånn i hvert fall, jeg storkost meg med å spille Minecraft nå. Jeg spilte i en times tid. Kjempeartig. Kjempekult. Jeg digger det. Håper jeg at du gjør det også. Da legger jeg en tommel opp, så legger jeg en kommentar med kommentar. Og så gjerne abonner på planen hvis ikke jeg har gjort det før. Snakkes vi. Ha det da. My check the rap manana, I'ma pay my debt, I promise.